Hei, jeg Jørgen Moltebakk, og jeg har skrevet denne boken, Klasseledelse på internett, håndbok i digital undervisning. Den er for deg som er lærer, og som opplever at du skal ha undervisning der noen elever er hjemme, noen er i klasserommet, noen er kanskje helt andre steder. Vi er i en helt ny tilværelse med hybridundervisning og digital undervisning, og klasseledelse kommer aldri til å bli som det var. Og smarte tips og triks finner du i denne boka.